Dette er da et forsøk på å illustrere forskjellen mellom realisme og naturalisme på den ene siden, og nyromantikken på den andre siden, ved hjelp av et eksempel fra billedkunsten, og i dette tilfellet Christian Krohgs maleri Kampen for tilværelsen, som han malte i 1889, om Edvard Munchs En aften på Karl Johan, som han malte i 1891, altså med kun 2 års mellomrom. Hvis vi sammenligner disse 2 bildene med tanke på motiv, altså de elementene som finnes i bildet, så ser vi at de ligner fælt på hverandre. Begge 2 er i en gate i en by, og med en folkemasse. Det ser ut til å være vinter i det ene bildet, og ikke nødvendigvis vinter i det andre. Men likevel så er fellestrekkene når det gjelder motivet mye større enn forskjellene. Likevel så gir disse 2 bildene svært forskjellig inntrykk på den som ser dem. Og det henger veldig nøye sammen med hvordan de er laget. Vi ser at Krohgs bilde til venstre er en veldig detaljrik fremstilling. Det kunne nesten vært et fotografi. Og det henger nøye sammen med realistene og naturalistenes grunnsyn når det gjaldt kunst og litteratur. Man var opptatt av å skildre virkeligheten slik den faktisk var, og at seeren skulle sitte igjen med inntrykk av at «Oi, dette er virkeligheten jeg ser». Krohg var jo kjent som naturalist, så det at han skildrer fattige mennesker i vanskelige situasjoner, passer også bra med den perioden han malte i og fungerte i. Krohg ville vel gjerne, som de fleste andre naturalister, sette et samfunnsproblem under debatt. Og i dette tilfellet så er det jo fattigdommen og de harde kårene som de fattige levde under. Ved å vise frem dette bildet, dette detaljrike bildet, som ser virkelig ut, som ser ekte ut, til tilskuerne, så kan man tenke at intensjonen var at de skulle se hvor ugunstige forhold de fattige levde under, og få et ønske om å endre samfunnsforholdene, altså gjøre noe med det, slik at de nye generasjonene slapp den harde tilværelsen som man ser i bildet til venstre der. I Munchs bilde så får man et helt annet inntrykk av hva det er som skjer, og seeren sitter igjen med en helt annen opplevelse. Og grunnen til det er jo at bildet er malt på en helt annen måte. Det er noen mennesker som kommer imot der med litt tomme, hule blikk og bleke ansikter. Vi ser noen skygger i bakgrunnen som er andre mennesker. Og vi ser at det er gjennomgående ganske mørke farger som er brukt. Grunnen til at det er slik er at man ville noe helt nytt med kunsten sin. Man ville male og uttrykke noe helt annet enn realistene og naturalistene. Hvis vi tenker at dette hodet i midten der er maleren, så ville i Krohgs tilfelle maleren studere den scenen han skal male veldig nøye, og forsøke å male den så detaljrik og virkelighetsnær som overhodet mulig. Og på den måten gi seerne en illusjon av at dette er virkeligheten jeg ser på. Munch sa noe slikt som at naturen er ikke alene det for øyesynlige. Den er også sjelens indre bilder på øyets bakside. Så der Krohg ville male detaljert det han så på øyets framside, så ville Munch male det han opplevde i en gitt situasjon. Han vil med sin malekunst uttrykke sine subjektive følelser og sin subjektive individuelle opplevelse av en gitt situasjon. Og da gir dette bildet kanskje mer mening. For hvis vi tenker oss at Munch har opplevd en situasjon som dette, en aften på Karl Johan, så gir disse hule blikkene, de bleke ansiktene, gir oss et hint, og de mørke fargene som er brukt, gir, og at alle går motsatt vei av den veien som,
som maleren ser. Maleren vil jo se oppover mot Stortinget, mens alle andre går i den motsatte retningen. Så vil dette bildet kanskje gi oss en noen følelse av å føle seg fremmed, en fremmedfølelse, eller en følelse av angst eller frykt. Det er i hvert fall et ganske negativt inntrykk, og de menneskene som kommer imot ser nesten spøkelsesaktige ut ettersom de er så bleke og har disse hule blikkene som ikke gir noe kontakt. På den måten så skildrer Munch noe helt annet enn det Krog gjør, selv om motivene i bildet er ganske like. Krog skildrer altså det han ser på øyets fremside, og forsøker på den måten å fremstille virkeligheten slik den faktisk er, mens Munch heller forsøker å skildre sin opplevelse av virkeligheten i en gitt situasjon. Munchs stilart kalles for ekspresjonisme, og av engelske expression, altså uttrykk, og det er nettopp det han vil. Han vil uttrykke sin følelse i en gitt situasjon. Og dermed skiller disse stilartene seg veldig fra hverandre også, og det disse billedkunstnerne ønsker å fremstille, det skiller seg også veldig tydelig fra hverandre. Så både tema, altså hva man vil si noe om, og stilarten, hvordan man maler det, skiller seg veldig fra hverandre. I dette tilfellet så er sitatet hentet fra Nasjonalmuseet, et omtale av et bilde som heter Vinter, og vi har de to bildene, altså Munchs Aften på Karl Johan fra 1891 og Krogs Kampen for tilværelsen fra 1889.